Denne boka begynner med at en mor forsvinner på mystisk vis fra mann og barnet sitt. De må klare seg alene uten henne på en fiskepuddingfabrikk. Bygningen holder på å falle sammen fordi at naturen har gitt unna. Fabrikken holder på å revne i sømmene av at havet omtrent svever inn og tar over. Minner litt om havmannen til Karl Johan Valgren, og kan også ha minne om språklig sett med humoren og alt, Mathias Faldbakken, Vi er fem. Det er liksom en underliggende krimelement i denne romanen med denne mystiske moren. Dette er en forfatter som kommer til å få et enormt gjennombrudd en eller annen gang. Dette er hennes syvende bok, og test ut et nytt forfatterskap.